Oi, da er vi i gang med matchen mellom Komet og Stjernen. Stjernen har ikke noe å spille for lenge. Komet har det. Kan få en fjerdeplass i serien. Selvfølgelig har vi jo forstått noe å spille for. Vi skal forberede oss til kvalikken. Åpner hjemme den 24. februarsjøen. Det var ikke noe god dato å åpne hjemme på. Det er en annen sak. Tappte sist over Komet i Halden. Da var vi godt med i hvert fall i første periode. Steve Murphy blokkerer pucken. Marken begynner å stramme inn grepet nå etter at han... ikke si at han slapp det langt i innledningen, men han er i ferd med å justere nivået sitt hvor han skal legge seg på utvisningen. Olsson kaller med pucken. Derfor gjør det Hjalmarsson med en som passning, tror jeg. Tanken veldig god. Sundtern skjønte ikke den. Ja, gjorde nok det. Fikk en litt feil bare. Kikker inn. Prøvde å dra den inn fra bakmål. Mattsson klarer ikke å få kontroll i første gang på pucken. Vi en fulltallig. Da er det spill 5 mot 5 igjen. Nata pucken. 5-10. Pucken til Oravek. Oravek legger den ned i retning Navestad. Oddene kommer imellom. Oddene er mer opptatt av pucken. Og så blir det... mer opptatt av mannen pucken, så blir Oravek som forsøkte å dra grotene, så gikk ikke det. Vanskelig pucken på backen, Vestereng ikke får noe dreis på heller. Pucken tar Christian Saksrud, slår den på backen ut. Pucken traff en stjernespiller. Stokke får den igjen. Stokke skyter, spissvinkel. Komet som skapet litt i årets overtal, har fortsatt pucken Stokkevik. Legger den ned der, går etter nå. Et fulltallig der. Pucken til Jesper Hol. Lorentzen får seg bønna av Ulven. Pucken til Hjalmarsson. Hjalmarsson kommer seg rundt og får hengt av Kjellas. Hjalmarsson inn skyter. Bra gjort av Erik Hjalmarsson. Pucken ut som blir skudd, og så går det til side for mål. Kunne vi kanskje fått det to minutter der, men det gjør vi ikke. Pucken ned til Hjalmarsson igjen. Og Vestereng som følte opp på Hjalmarssons forsøk. Og så er det bra igjen av Hjalmarsson. Får seg slashing, får ikke noe for det. Fire skudd til Stjernen. Åh, det er skåret Komet på en par sånne i Halden ishall. Jeg var oppmerksom på, rett fra droppen og ut, og så var det pang i målet, og så er det skudd, og så er det styring, og så er pucken løs. Så får vi den unna med Vestereng, stor mulighet der for Komet. Holmstedt på blå. Bør få bremsa pucken, så Sovan to får fatt inn. Pucken opp til Engebretsen. Pucken ned på Murphy, slår den ut i vantet. Hjalmarsson forsøker igjen opp i midten. Der står Mattsson til Holmstedt. Holmstedt opp i midten til Matti Kaipanen. Kaipanen legger pucken ned. Tar vi nesten her den på tennis med Helgesen. Pucken til Kaipanen slipper til Oddne. Oddne forsøker å legge på målet. Den går utenfor. Lorentzen holder den inne. Pucken ut foran bra slett. Og så kan det bli en mulighet der. Og så er Steve Murphy med på det forsøket fra Matti Kaipanen. Oddne og Jan Hammar. Mats Knudsen får ikke komme seg rundt. Blodpøkken inn foran målet. Eskesen til Lindmark. Tilbake igjen til Eskesen. Lindmark får skiva tilbake igjen. Løper opp til Eskesen. Gjør det. Lindén er på. Pøkken går til Navestad. Navestad har fått opp seg Arup. Pøkken opp i midten til David Nath. Natin skyter, og Grotnes blokkerer. Begynner Natin droppen, og så får vi fire rett fra droppen med Oravek. Grotnes er med på den. David Nath tar pøkken, slår den tverskjørt Oravek, så spiller han til Navestad, så får vi ikke inn den pøkken. Stol her på Grotnes. Pøkken til Eskesen, Eskesen skyter, blir den styrt inn. Han går på Grotnes igjen, Lindmark skyter. Pøkken lurer på om ikke den var på Groda nå. Pucken til Oravek. Oravek slipper den ned til Nath. Nath til Navestad. Navestad får på seg Marius Siland. Så er det to minutter og bra press av den femmeren. Og Komet skal en mann ut.
Vestereng får med seg pucken litt heldig for backhand nå. Det gjør Hårud. Komet er igjen fulltallig. Siland får pucken inn. Litt målvendig spredt. Murphy blokkerer. Vinner videre opp en pucken til Hjalmarsson. Arup er lang der og gjør at han får en mulighet, og så er det scoring. Martin Arup tar den pucken og skyter. Murphy redder første. Og Håkon Hole setter 1-0 til Komet etter 17-32 av den første runden. På målet likevel. Hammar har den pucken. Pucken går utenfor. Det er 20 sekunder igjen av første periode. Skuddet er 13-10 i stjernesfavør, men Komet leder 1-0, så blir det kanskje blåst for en her. Gjør ikke. Vi får gradvis den pucken slått den ut i midtsonen til Marius Siland, og så blir Komet leder etter første periode med 1-0, og skuddet vinner vi med 13-10. Får vi mulighet tidlig i overtal i denne perioden. Pucken burde jo absolutt vært en icing, men på grote så skjønte ikke det helt. Pucken til Lindmark. Lindmark klipper til Ylven. Pucken til Hjalmarsson. Hjalmarsson klipper til Lindmark, og så er det scoring. Og det spørs ikke om Komet kanskje vil protestere litt fram på den. Det er på grote i hvert fall. Her er Lindmark skyter, og pucken går i målet. 1.36 ut i andre periode. Skåret vi spiller 5-4. Ja, nå tar det litt tid før vi får slept den pucken. Jesper Hol mot Navestad. Hol vinner, pucken til Inge Stokkvik. Vi stemper pøkken opp i midten. Får ikke Sakser gjort noe, men får pøkken, går til Inge Stokkvik, og så legger han den igjen. Eller om det var en miss på dragningen, det skal være utsatt, men Stokkvik kan gjøre det meste. Og Jesper Hol sender Komet til føringen med 2-1. 5-0-2 var tida i andre periode. Karpan vinner droppen, Odne skyter, pucken treffer Ruiz. Gjent til forlott pucken til Patrick Ruiz. Har med seg Mats Knutsen, Dan Fredrik Nygaard kommer også. Ruiz har forlott pucken inn foran, Jan Hammar står her. Må være forsiktig, så får vi 2 minutter der for antagelig en høy kølle. Så blir det grin. Kjører svettet hansken opp i ansiktet der. På Knudsen. Her roer seg ned. Vi skal få hjemme han ut snabbelt med noe. Jeg hadde jo sett 5 røde der borte før, så vidt jeg kan huske. I hvert fall ikke akkurat nå. Så stygt har det vel ikke vært. Men Arup har pøkken. Håper det. Kaipan får ikke kontroll. Kommer Junti. Lindén inn og gjør en god jobb. Pøkken tvers over, og så er det scoring! Mathias Holmstedt setter den, og vi får ut på en mann. Mathias Holmstedt i Komet 3-1. Da har vi spilt i 9 minutter av den andre perioden. Horavik. Klokken til Eskesen flipper den opp i midten til Horavik. Horavik fint videre til Navestad. Navestad videre mot Nat. Klokken igjen ut i midtsonen.
er Johan Olsson. Norevek slipper til Navestad, kommer da til et motsatt. Bøkken går inn foran, og så den løs, og så får ikke vi trekket den første gang, så Johan Olsson forsøker å skyte passning, og så blir det skuldt allikevel der. Så vil vi at hun måtte få ikke på gråten, så pøkken blokkerer 10-7 ut i andre periode, 3-1 til Komet. Kalle Sundt klar i dropp, vinner den til Vestreng, så skyter i mål. Ja, kan vi se, det lever. Vestreng skyter, det blir styring av Hjalmarsson. Lindén flipper pøkken opp. Kommer ut med den pøkken. Ja, så slipper den til Ylven. Ylven får luskutt, gjør det. Så grottes med. Ja, han var høy. Så blir det ingen icing. Så Jan Hammar som får den. Så det bra med der av Steven Murphy. Så stopper den pøkken. Nei, velger med å forlenge den. Så får den ikke ut av den. Avstand for ikke kontroll. Pøkken til Inge Stokkvik. Så målbører vel ut av stilling. Droppen har gått. Vi har kontroll med Johan Olsson. Løper det Vestreng til Johan Olsson. Pøkken opp til Erik Hjalmarsson. Hjalmarsson får med seg Sund. Sund får også den pøkken. Sund slipper den tvers over. Bra kommet. Og så det Ylven som avslutter. Og så på Grotene som redder den. 18-23 tiden i andre periode. Kommer til 3-1. 30 sekunder igjen av en rotet til andre periode. Komet har utøket sin ledelse. Det det som teller. Pøkken har Dan Fredrik Nygaard. Veldig mye utvisninger i denne perioden. Ikke at det har vært så alt for stygt heller, men vi hadde en periode 5 mann der borte. Mats Knutsen legger pøkken ned i Komet sin zone. Her det 7 sekunder igjen av andre periode. Komet vil lede 3-1 etter to perioder. Skuddet 30 for Stjernen, 24 for Komet. Pøkken ut til Johan Olsson. Olsson skyter ikke. Slipper det Vestre Mestreng skyter. Grotnes her og blokkerer. 7-29 til tredje periode. Tar vi en timeout. Oddne sitter ut i 1 minutt og 52 sekunder til. Pøkken går rett til Inge Stokkvik. Kommer inn alene med Murphy. Murphy redder den, forsøker å sette den mellom bena. Fin mulighet der i undertall for Komet. Får en ny mulighet der. Nok en gang med Inge Stokkvik. Bra jobb av Jesper Hol. Vi spiller. Trenger vi en scoring, skal det bli litt nerve. Egentlig må bare slå den ut. Albin Lorentzson og pøkken. Pøkken går til Rus. Bra takler av Maskelsen. Rus inne skyter. Og så redder Grotnes den. Og så er pøkken løs. For å måle så får vi ikke trøkke den med Dan Nygaard. Dan Nygaard har fortsatt den pøkken. Og så får her så blåser det litt for tidlig igjen. Marken andre gangen i matchen. Det blåser litt for tidlig. Her 34 sekunder igjen av tredje periode. Aldri vært skikkelig trussel i den tredje perioden, føler jeg. Jeg har ikke vært i nærheten å få til en redusering. Oddne skyter igjen Oddne. Kommer et vinner igjen av matchen. Vi har fått skutt mye da, det viser tavla. Vi har skutt 45 skudd, kommer et har skutt 32. Men det blir nok et tap. Vi taper samtidig matchen mot Komet denne sesongen. Oddne skyter for styring, og så får vi den pøkken unna. Så er det noe som skjedde med en Komet-spiller der. Så det gikk bra. Sovan 2 fikk et eller annet i ansiktet. Men kampen er over. Komet vinner. Gjør det med 3-1. Vi vinner skuddet med 45. 32.